Sitt! Se der, ja. Ben er rett fram. Hold for lårene. Rett fram med bena. Er du klar til å kjenne seg kjappest? Noen som har masse mer lønner. Vet du hva vi trener på nå? Nå skal vi trene hva vi trener på. Vi trener på for å øve til bilen. Er vi klare? En er rett fram, en er rett fram. Bra, lydkjappe. Sitt!